den siste episoden av serien Gård On er ut akkurat nå, og en vinner skal kåres, og jeg kan garantere dere mye spennende og nervepinnende øyeblikk i en episode her. Tro meg. Så for deg som ikke har sett serien her ennå, så lurer jeg seriøst på, hvor i alle dager har du vært egentlig? Så i et spennende samme betine så har jeg og Emsia, som begge er gamere, vi har blitt utfordret av en dyktig bonde til å konkurrere mot hverandre i hans daglige arbeid. Hvem er det egentlig som egner seg best som bonde? Så den siste episoden, den byr på mye svette, blod og tårer. Eller kanskje ikke tårer, men det er seriøst ikke langt ifra. Så akkurat som forrige gang så har jeg en utfordring til dere, og den lyder som følger. Hva skjedde med tommelen min under andre utfordring? Altså, tro meg, dere vil ikke gå glipp av hva som skjer med tommen min, altså. Kommenter svaret ditt i kommentarfeltet på episode 3, og avslutt med hashtag stormen. Jeg gleder meg masse til å se ditt svar. Så hvis jeg forteller deg at jeg ønsker deg til det største fjellet i Alpene for å stå på ski ned det fjellet, så det er fullt mulig at du tror at jeg har gått for vettet, blitt gæren, og mest sannsynlig bør bli innlagt. Det har i alle fall jeg trodd, for det høres ut som en ren galskap. Hjertelig velkommen til kanalen, mitt navn er Fredrik L. Norvin, og det er som alltid superhyggelig å se deg. Hjertelig velkommen til Steep. I dag skal vi ta og teste ut fysikkens lover. Vi skal ta og bøye den der strikken noen 30 grader, for å si vilt. Dette er galskap! Dette går alt for fort! Det er så roende, kompisen, så roende! Helt på toppen av Mont Blanc så vi. Jeg tror det er faktisk det største fjellet som finnes her. Ikke Mont Everest, men Mont Blanc tror jeg det er... Ja, det fungerer kjempebra faktisk. Det fungerer mye bedre forventet. Skal vi se her nå, vi tar frem skyen. Outfitten min, den er faktisk ekstremt støgg. Beklager for å si det. Skal vi se, her har vi kostymer som vi kan ta og velge mellom. Nei. Dette er ikke akseptabelt. Nei, nei, nei. Steep. Hva i alle dager er du ikke legger i spillankers? Hva i svarteste er det her for noe? Fytti steke, hvor støkk er jeg nå? Herregud. Ok, jeg er for... Åh, sånn vei. Hvordan min er skulle da? Åh, herregud, det her er så feil på så mange måter. Åh, det roper bare galskap når jeg står på kanten her nå. Skitt og ski. Opp utenfor! Russian da, let's go! Stupelel! Ja, det gikk ikke så veldig bra, faktisk. Woohoo! Nei, det kan ikke! Woohoo! Du skjønner jo... Hvordan overleve? Hvordan overleve? Jeg skjønner ikke. Hvordan er det? Ja. Jeg skjønner ikke hvordan er det fysisk mulig å overleve det der. Men det er døve. Ja, det er døve. Altså, du drar jo rett og slett mer eller mindre til dødens dal, da. Jeg skjønner ikke hvordan overleve. Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke. Og så er han så glad, vet du. Hvorfor er han så positiv? Jeg skjønner ikke hvorfor han er så positiv. Her prøver jeg å være positiv selv egentlig på liksom å... Ja, det her ser jo kjempebra. Og så er han enda mer positiv enn meg. Nei, så kan jo ikke gå bra whatsoever da. Nei. Opp, hva kommer opp? Nei. Ok, det var faktisk spektakulært. Woohoo, det går alt fort! Det går alt for fort, brusjen! Nå faktisk døva han. Han faktisk døva der, altså. Det er to pinakker på han. Helt drept jordbrutteren. Ja, men jeg ville jo ikke bare... Kjørne da, vil du ta triks? Ja da! Trikseparken da! Der må ha sushi. Der må ha seire sushi. I løpet av seg. Nei, der er faktisk mildt sagt dønn jeg også. Der må ha faktisk sushi. Skal det være... Ok, her er vi nigri. Altså, jeg trodde liksom første utkastet her at jeg er ganske vanskelig. Men når jeg ser at jeg må legge på å legge en sushi-bit da rundt omkring på et fjell i Alpene, så begynner jeg faktisk å lure om det er eller dem som er mest vanskelig her. Jeg synes jeg faktisk er fett. Ja da! Woohoo! Her kommer vi langt, gutta boys! Her kommer vi kjempelangt. Dette fungerte jo meget bra. Nei, det er bare dritkjedelig. Så hvis dere ser ned dette fjellet her, så ser dere at herre, folkens, herre er brått. Vi skal tydeligvis lage en film av noen slag. Altså, klar når jeg er klar, ser dere hvordan det skjer ut, eller? Selvfølgelig så er jeg klar. Herre går egentlig mer eller mindre rett ned, så dette kommer til å bli galskap på det verste! Følg med nå. Dette kommer til å gjøre så vondt. Dette kommer til å gjøre så vondt! Ja, slutt å skutte av meg nå, hæ? Slutt å skutte av meg nå. Tror du dette går bra, eller? Nei, det gjør jo ikke det. Hallo, Sumo Brutter down.
I request pick up with helicopter. Altså, det ganske fett da. Jeg må skutte og spille. Det ganske fett. Her sånn mye det blir fett. Oi, oi, oi. Her sånn mye det blir fett. Her sånn riktig bra. Er det så mye du bra? The money shot, hva mener du nå? Jeg er en feit sumobryter på Twin Tip! Hva mener du med money shot? Altså, lager vi skifilmer nå, eller lager vi komediefilm? Altså, jeg vet ikke med dere, altså, men jeg ser ingen, da. Jeg ser ingen. Nei, men på å snakke om noen wicked shots eller pakket å lage film, men jeg ser ikke en kjeft. Det ser ut som jeg er egentlig alene på bærtur og på selvmordstur, egentlig. Nei, vi klager, det var litt brutalt å si. Og slutt å jukke på deg steinen der, vær still. Slutt nå. Nei, Ida. Det er greit at du er en svær sumobryter, men slutt å jukke på dere der isbrennen nå. Altså, slutt å jukke på den isbrennen der! Aha, jeg gir opp. Nei, der er den. Jeg gir opp. Jeg bestemmer meg for at nå skal jeg på toppen hit. Men først skal jeg bare få dere drit her. Det fungerer! Og der kommer det trist musikk. Hvor fantastisk er det her? Og her kommer det trist musikk. Hvor fantastisk. Vi faktisk drept den. Jeg skal følge checkpointet. Ja, nei. Beklager, kompis. Beklager. You scary darkness of hopes and nightmares and... Berlinerboller, en skoleboller, beklager, men jeg tror ikke vi helt har tida til dere checkpointene dine i dag, også beklager. Men jeg har seriøst troa på at dette her kommer til å gå veldig, veldig fort, og skjønne her. Her er galskap, her er galskap, her er galskap, her er galskap! Her imponerer vi. Til punkt og prikke, kompis, så imponerer vi her. Vet du hva jeg tror vi tar og gjør? Jeg er faktisk veldig sugen akkurat nå på å dra familieløypa her, faktisk. Kan ikke vi dra barneløypa, eller familieløypa, eller whatsoever? Oh! Nei da, nå tror jeg seriøst vi har knekt alle bein som faktisk det går an i kroppen til resten. Nei, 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 det der så ikke vondt helt tatt. Bare krasje inn sten og bare børsta deg snøen. Og kom deg opp. Nå da, nå da. Altså, målet mitt er ikke å knuse alle beinene i kroppen din, kompis. Det er ikke målet mitt, men du klarer det nå på en eller annen mystisk måte. La oss komme og snakke for dere her, for dere her er galskap. Altså, jeg tror ikke dere er helt klar over for hvor mye arbeid det ligger bak i det å ha en stor bondegård. Personlig så er jeg veldig overrasket, og med tanke på hvor mye som egentlig skal gjøres, så er det virkelig ikke noe latmannsarbeid. Så hvis du enda ikke har fått med deg serien Gold On, så er det en kjempegod sjanse og mulighet å få med deg den akkurat nå. Jeg tar også ligge link til siste episoden øverst, pluss de to andre, altså episode 1 og episode 2, i beskrivelsen, så gjør det superlett for deg å kose deg masse med dem. Tre episoden her, etter du har skjedd ferdig den videoen her. Altså, jeg vil si det sånn at jeg og MC er ganske dyktig. Eller kan jeg si det? Jeg kan sikkert ikke si det. I alle fall, du får ta og se serien og finne ut. Så akkurat som forrige gang så har jeg en utfordring til dere, og den lyder som følger. Hva skjedde med tommelen min under andre utfordring? Altså, tro meg, dere vil ikke gå glipp av hva som skjer med tommelen min. Så jeg ønsker å avrunde alt med å si tusen hjertelig takk til Tine. Det har vært veldig kult å oppleve det daglige arbeidet hos en av mange dyktige bønder vi har omkring her i Norge. Så tusen hjertelig takk. Så jeg sa til dere at jeg har lyst til å dra til barnebakken. Jeg trolig tror at jeg fant en barnebakke som ser ganske vennlig ut egentlig for min del. Det er ikke så veldig morsomt å dra opp i... Alfaen og mer eller mindre kun dø. Score only by doing tricks. Ja, det skal jeg bettre meg klar, altså. Det skal jeg bettre meg klar. Dette, ser du, dette er park det der. Dette er park for de voksne guttene. Og så skifter jeg forresten kostymet. Jeg ønsker ikke å være sobrutte leier. Så jeg ville være denne her fantastiske, søte dinosauren. Men jeg skjønner ikke hva meningen med G-Force. Kan du bare stå på beina? Det er så vanskelig, virkelig. Ferdig for fort for deg, kompis. Er du støtte, gjør du det? Altså, er det ofte du ser en flyvende dinosaur, hæ? Er det det? Nei, det er ikke det. Ok, spill litt dramatisk musikk for meg, hvis du vil. Nå er det egentlig bare med råd på å gjøre de sykeste triksene. Triple cork, liksom. Double cork. Jeg er glad i dere korkene, ass. Helt korka.
Full speed ride. Ja, det kan du mildt sagt si. Da skal jeg gi deg full speed ride da. Skal vi kjøre da. Åh, her skal vi hoppe. Tidens beste hopp da. Woohoo! Åh, fytte katt og noe med romene her. Jeg syk i det spillet her. Jeg seriøst syk i spillet her. Oi, der var det et eller annet. Adam, switch double cork. Hva er det sto? Jeg husker ikke hva det sto. Skogsklippe! Jeg husker selv som var min største favoritt egentlig når jeg sto mye på ski. Da var det skogsklippe som var det sjukeste. Helt til jeg kom til et stup eller til en bratt bakke, så bare, nei, det går ikke. Vi må ta av oss skien, så må vi gå ned og hoppe ned. Ja, altså det gikk jo fint. Her kom det også vei også, var det en slag. Er vi hemsen, var det? Men jeg og du, GeForce. Wow, hopp, hopp, ja, hopp, hopp, hopp. Har jeg fått ikke nok høyde der? Ok, det der var seriøst galskap. Det der var galus. Ja, det der var ikke helt galus. Tyngdekraften tar meg! Hvorfor gjør vi tryks? Hvorfor klarer jeg det her? Altså, jeg kødde ikke, men klarer jeg gull på det her, så... Da er jeg faktisk helt syk. Det går alt for fort for dinosauren. Dinosauren klarer ikke. Du følger meg. Nei. Der er vi dønn. Yes, ha det bra. Checkpoints, ha det bra. Vi snakkes, jeg orker. La oss ta dere av skogen her. Vi er tilbake der jeg hører jeg til. I skogen. Nå er det jo faktisk så sykt barnslig at jeg klarer ikke. Det her er faktisk lenger, jeg klarer ikke. Du må overdramatisere det så mye, du. Du må rett og slett bare overdramatisere det så mye. Du datt av, ja du datt av igjen da, skjer da. Og nå må du overdramatisere det igjen. Du kan ikke sette deg og grine løypene over til kompis, du kan ikke gjøre det. Beklager, men du må bare si takk og farvel til deg løypa her, for det klarer du ikke. Men jeg synes seriøst at dere løypa her var mye mer vennligere enn de andre løypene. Eller kanskje ikke. Fy flate! Steep, folkens! Steep er seriøst morsomt! Jeg koser meg gjerne å spille det spillet her, altså. Altså, jeg har ikke vært borte et så morsomt spill som Steep. Jeg kødde ikke. Jeg trives så godt med å spille her, og jeg håper du trives ekstremt masse også med å se på det. Håper du virkelig likte den her. Hvis du gjorde det, legger jeg en stort tommel opp, gjerne legger jeg en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og klikk på abonner-knappen hvis du ønsker å se mer av Steep og meg. Hvem som husker det, aner ikke jeg. Men det er noe i alle fall noen stående her i verden som jeg ønsker det. Ha en fantastisk fin dag, ja. Ha det godt.